mer nestekjærlighet, mer tilgivelse. Eller for å si det som vi sier i arbeiderbevegelsen, mer solidaritet og mer det å ta hverandre hånda på. Og fra en uke siden så kom jeg tilbake fra Malawi, som Paul Christian var inne på. Og jeg må bare si det. Alle oss skulle egentlig hatt oss en tur sørover ganske så jævlig. For å få en påminnelse om den enorme velferden vi lever i her i Norge. På et møte på et krisesenter i Lille Langve i Malawi, så samles jo mange av byens størrelser seg når du får utenlandsk besøk, og særlig når du kommer ministerbesøk, hvor man skal diskutere hvordan vi møter unger og jenter og kvinner som sliter i forhold til sin situasjon. Og nederst på bordet, bokstavlig talt nederst på bordet, så sitter en liten jente på 12 år. Det ble slik at hun ble sittende siden av meg under møtet, mens de voksne snakket, så undret jeg meg lenge på hvem denne jenta var. Hun var en hele, 12 år gammel. Satt og klamret seg til en flaske med Fanta i løpet av møtet. Og etter hvert som han også fikk ordet, så må jeg si at det er ikke én jente i verden jeg er mer under en flaske Fanta enn den jenta. 12 år. Bare noen dager før jeg møtte norske justisminister, mange notabiliteter for å modig fortelle sin historie, så sender foreldrene hennes og faren hennes, ikke bare sender, men de selger dem på et marked i Mosambik, like ved Malawi, og hvor jenta legger ut på sin første reise i verden. Til en familie i Malawi, hvor han fungerer som husslave, og denne 12-åringen, modig nok, forteller historien sin til meg, og sier at jeg er husslave, pappa har solgt meg, og jeg er allerede utsatt for grove seksuelle overgrep. Jeg lova denne jenta under møtet at når Norge feirer sin 1. mai-dag, så skal hun få lov til å være med på alle arrangementene våre i våre tanker. For jeg kunne ikke gi noen garanti, slik jeg kan gjøre overfor min 10-åring eller 9-åring, at livet skal bli en reise i velferd og en reise i lykke. Ikke vet jeg hva jeg vil gjøre i dag. Ikke vet jeg hva jeg gjør i morgen. Men jeg vet at hun har en kraft i seg som jo må være sterkere enn alle krefter. Hun våget å fortelle oss historien, og hun våget også å fortelle politiet historien, og som gjør skyld til at man nå ruller opp en stor sak rundt den jenta i Malawi. Det er verden som vi møter, og som viser at behov for nestekjærlighet er enormt. Som politiker og som menneske, så klarer jeg ikke å gjennomføre sånne besøk uten å si at mye av det vi kan gjøre, det nytter. Vi ser, for eksempel i Afghanistan og i andre land, at mye av den bistanden som gis, bidrar til at mange slike vandringer får veldig god hjelp. Det er motiv og drivkraften for at denne dagen er viktig for oss alle. Og jeg mener at kirke er et veldig naturlig utgangspunkt for å ta diskusjoner og tanker om nestekjærlighet, og også tanker om tilgivelse. I et globalt perspektiv for å skape bedre levevilkår for oss alle, og jeg mener faktisk også at vi har mye å lære av hovedpersonen i kirkens budskap med Jesus. Politisk sett så står vi kanskje ganske nær, mange av oss. Både som frigjører og som revolusjonær, tjener og rebell. Taler makthavene midt imot når det er nødvendig. Det er nødvendig. Behovet for å ville forandre, det vil også Jesus. Hvem som skulle sitte nede for bordet, og hvem som skulle sitte øverst. Hvem fikk lov til å snakke rett til ministeren? Som vi hørte i teksten, skulle ikke være avhengig av hvilken klær du hadde på deg, eller hvor du kom fra. Jeg er overbevist om
at Jesus, han ville ha sett Eneas på 12 år. Og han sier også, akkurat som de politiske krefter som mange av oss drives av, vi må se disse 12-åringene. Og det hadde jo egentlig bunn og grunn om trygghet. Når du reiser rundt i Norge som justisminister, så opplever du at du en reisende i utrygghet. Men vi har som mandat å skape trygghet. Og nestekjærligheten, og også tilgivelsen, når det har gått galt, den handler om å bygge opp trygghet. Som Göran Persson har sagt, at det de trygge menneskene som våger mest. Det de trygge menneskene som leverer mest. Og det de trygge menneskene som har det best. Og det derfor trygghetsarbeid viktig. Tenk om vi kunne fylle både norsk debatt og også samtale mellom hverandre med mer tilgivelse. Ikke bare tiltak og strenge straffer. Strekk ut hånda overfor de som sliter. Over halvparten av de som sitter i norske fengsler sliter med enorme rusproblemer. Mange av dem har ikke bolig. Tenk hvor mye kriminalitet vi kunne unngått hvis vi kunne klare i større grad å strekke ut hånda og tilgi.